Han er ikke den eneste i fjorden som helst han. På et nes lenger ute, på Rostad, bor et par grannar, og de tek vi turen for å helse på. Nei, god dag. God dag, kan du si med Oddvar hva det du gjør her i? Nei, nå skal vi gå og besøke deg. Hvor er det så til? Bare bra. Torbjørn Pedersen, velkommen til gårds. Ja, takk. Ja, du trivs her. Ja, jeg trives i bunn og grunn veldig godt. Hva synes du om deg som forlater denne plassen? Jeg forstår de veldig godt, for det er jo ikke noe blivende sted for folk som har jobb. Hvorfor ble du selv da? Nei, jeg trivdes godt. Og så har jeg foreldrene mine her, så man måtte passe på til så lenge de gikk bort. Og det er jo bare 5-6 år siden mamma døde. Og da blir det noe sånn. Man jo har jo etablert seg her. Så. Og her skal du være så lenge som mulig? Ja, så lenge. Så føden bærer med. Så selv om ruta slutter å gå i fjorden, så får vi nå bare prøve plastbåten og komme oss nedover og få avisene og melk. Ja, er det fare for at det vil skje? Ja, de sier det. Det ble snakk om det i fjorhøst, at i første omgang så skulle hun gå i 5 år til. Hva har du gjort om mannen da? Han ligger. Han ligger? Han bor på havet i natt. Ja. Så jeg har en kasse stående som jeg sier, så jeg skal fylle litt her og få i fryseren. Da skal ikke vi hefte det lenger. Vi skal opp på kirkegården. Ja. Den næreste naboen. Ja, det er næreste naboen. Det er nesten litt symbolsk. Ja, det er det. Ja, du har noen sauer også, du hører nå det. Ja. Røkene. Ja da. Er det liv? Ja, liv er det, og så lenge så det er noe som går i marska, så er det liv på en gård. Ja, det er det. Når det ikke er noe mer som går i marska, så er plassen død. Tora Amalie Berntsen. Ja, det var moren min. Det er mora di. Ja. Men du, denne kirkegården her, det er jo synd å si at han er spesielt velstelt da. Ja, både her og den som er i Bunnesjorden, det tror jeg blir lite av midler de får til kommunen for å stelle denne gården. Så det er synd at man tar vare på gammel kultur. Det er kommunens ansvar, synes du? Ja, det mener jeg det er kommunens ansvar. Så. Men fuglene er kanskje glade for at det ikke blir slått her? Det er mulig, det. Er det harde reier i... Ja, da, de har reier her. Også Rostad bær preg av at tida erfarer sin veg. Dette er det som er hatt av butikken, en gang samlingsdagen i fjorden. Vi går på gjengrodde stier til det som er hatt av barndomsheimen til Torgunn. En førjulsnatt midt på 50-tallet kom et snøskred styrtende og sopa huset av murene med 8-9 mennesker inni, deriblant en høygravid mor. Torgunn og søstra Doris, som nå er på ferie i barndomslandet, ble begge tekne. Ja, da havnet vi jo langt ned i de fjerde alle sammen. Vi ble jo strødd mellom bord og mur og snø. Og det var jo så masse snø, det var jo ikke råd å kave seg ut omtrent. Men noen måtte jo skjæres ut og sages ut. Og noen har fått murpipa over, så ikke kunne nesten ikke puste. Og... En hun som var gravid da, hvor gikk det med henne? Det gikk jo bra med det. Hun var jo blå på hele siden over. Det ble jo blå på. Og så når gutten ble født, så var han blå på samme siden. Men han levde ikke lenge. Han var dødfødt. Han var dødfødt. Som følge av skredet. Det måtte jo være, for det var jo en hard påkjenning. Samme vinteren reit stormen et annet hus, og han brøt båten ned. Men faren bygde opp et nytt tun tett tatt med det gamle, og mura opp et fondvern, i fall skredet skulle komme på nytt. For det var der, og ingen annen stad, folket ville være. Ja, når du går opp i fjellet, du tar en fjelltur, du trenger ikke gå så veldig langt opp heller, en kveld, og sette deg opp i marska, når det ikke er så veldig mye vind. Du hører, det er så mye rare lyder, så du aldri hører noe annet sted. Det er forskjellige fugler, det er akkurat så du får lyd fra selve marska også. Du får en ro i det, så da kan du gå på med godt humør, kromhals på alt mulig. Sommerfer og andre kjem. Rutebåten fra Reinær innom Kirkefjorden 2 ganger daglig,
Om sommeren er han som oftest overfylt. Noen er innfødde, som kommer for å holde hus og hage i orden, eller feriere. Men de aller fleste er turister som har funnet fram til dette storfelte fjell- og fjordriket. Ja, det er litt av en kontrast mellom vinter og sommer på fjorden. Ja, det er, men det er hyggelig altså, at det blir litt liv og rørelse. Det er to forskjellige verdener. Du må snakke litt grann om trafikken her i mørketida også. Kan du gi et bilde av hvordan det er å være skipper her i fjorden? Ja, ismessig, så det var tidligere, på 60-tallet, kanskje, da lå han tjukk is her. Da hadde båten problemer med å komme. I senere år har det ikke vært problemer med is, men det er vind, og bølgene blir ikke så store her inne, men det er vind. Det blir sånne kastevinder mellom fjellene her. Så tidligere, vet du, så kom innover, når det kom, og da kom det husrullene først med på Rosta der, så rocket tok, og så den samme kulingen, han tok båten og snurret han rundt, og så for han motsatt retning igjen. Men da brukte jeg turen og gikk tilbake til denne igjen. Det høres ut som det var det tryggeste. Ja, det tror jeg så gjerne det. Parallelt med Kirkefjorden ligger Bunesfjorden. Innløpet er for grunn til at båten kan gå inn, så folket som skal dit må i land ute på Vinstad. Også her lever et eneste menneske att, en kvinne. Men de som flytter kommer tilbake for å holde huset i hevd. Den gamle skolen skal jammer bli et hus som turisterne kan gjøre seg nytte av. Og turisterne er talrike. De går vegen langs Bunesfjorden innetter, og de tek seg over eide attenfor fjordbotnen. De har et mål med vandringa. Bunesanden er navnet på denne imponerende sandstranda. Ved siden av den, på et nes mot Storhavet, ligger en enslig gard, Bunes. En av de som vokser opp her ute er Ingrid Blomqvist. En dame som lever livet i sentrum av Göteborg, men som hver eneste sommer måtte ende til huset ved havet. Her henter hun vatten fra ei oppkomme som ligger innenfor stranda, en liten kilometer unna. Her bor hun, uten strøm og telefon. Her lever hun alene i vekevis. Med minne om tida da to familier bodde her ute, vegg i vegg. De levde av jorda og av havet. Og de gjorde det helt til en dramatisk dag siste krigsvinteren, gjorde ei brå vending på livet. Det var jo den minnen som gikk av da, den gikk av precis nedanför huset, og det var en hornminne. Det var en smell ut av det allra värsta, og lamporna gikk sönder. Det var jo paraffinlampor og rutar gikk sönder. Ja, jeg vet inte, allt som alls ramlade jo ned, koppar og fat. Og men det gikk värre i nabohuset där onkeln och tanta de bodde? Ja, det gjorde det. Min onkel døde då. Og huset der ble jo veldig rapporteret, verre enn som var vårt var. Så det gikk, de bygde aldri opp det igjen, for det har vel lyft, tenker jeg. Så det var helt snett, både golv og vegger og alt sammen. Så det var forsøk av de som var voksne da, som de tok sine kor og får og gikk over einangen der borte, fikk det plassert. Hvordan var flyttedagen? Forferdelig. Det var forferdelig, altså.
Det var jo sorg både for hus og for den som gikk bort. Og for min tante da, som ble enka. Og, ja, alldeles grusomt var det. Dramatisk var det også for generasjonen som levde her før. Besteforeldre til Ingrid mistet to døtrer av tuberkulose, to sønner som drukna da båten felvde, og en sønn som glei på isen og slo hodet mot berget. I tillegg til sorga hadde de slitet. De slo i alle fjellsider for å få tak i det fôret de trong for å kunne ale opp en krøtterflokk som var stor nok til å leve av. Til og med på en holme ute i havet fant de noen strå. Og fiskene fanget bar de på rygg den lange vegen over eidet inn til Vinstad. Her får også skoleungene og kleiv. For å komme seg helskinnet over i stormen og snøen, måtte det enda til halles i et tau som var lagt ut i bratteste fjellsida. Men trass i slitet og smerta, trass i at hun er blitt 80, og vegen er vond og lang, må dama fra storbyen attende hver eneste sommer. Ja, vet jeg ikke hva det er som dras. Det må være stedet som er fint, om at man ser så, barndomsstedet. Men jeg tror at man har veldig godt ut av dette her. Og se hva bra man lever i dag, egentlig, og ennå gnyr og gneller man. Hjemme i Kirkefjorden legger Oddvar Berntsen ut med sjarken sin. Han har vært fisker i mer enn 60 år, og fremdeles står han titt og trutt på dekk med juksesnøret sitt. Vanligvis fisker han i Vestfjorden eller på utsida av Lofoten. Men i dag er han bare ute etter litt fersk fisk til middag, og da holder han seg like godt i fjorden hjemme. Hvor ofte eter du fisk da? Nei, det er det. Ja, sånn som når jeg regner, så er det 6 ganger i veka. Og kjøtt en gang. Kjøtt på søndag? Ja. Der, ja. Ja. Og torsk var det? Ja, torsk var det. Jeg synes jeg hadde rikt liv, så jeg vet ikke noe annet. Det er det ene, så det er fritt. Du slipper å krangle med noen, og du slipper å gå til streik. Dessuten får han sett mye av livet rundt seg. Ikke bare vakker natur og det som lever i havet, men like mye de som svever i lufta, og kampen de imellom. Jeg vet jo ikke hvor lang framtid jeg har. Jeg er nå kommet såpass opp i årene. Det er nå vel snart gjort. Men målet er å få bli så lenge som mulig. Det er jo det, så lenge jeg føler meg så frisk at det kan være her. Så er jo målet det. Men sakner du ikke mer samkvem da med folk? Jeg ser ikke det, for eksempel hvis jeg tar min egen kommune. Jeg tror da ikke folk er så mye å besøke hverandre og ha noe samfunn og lave til noe. De fer jo hit og dit og mest inne og opptatt alle sammen.